Still no. På grunn av at Oleg mistet musikken sin I siste del av friprogrammet sitt, så skal han få en ny runde ut på scenen. Da får vi se programmet hans I sin helhet med musikk også. Så skal vi se om han klar til å gi gass. Oleg klar. En sjuk vann, litt justering på antrekket, og nå har vi han tilbake igjen. Gi applaus til Oleg Anisimov fra Estonia.
applaus. Da skal de to inn på symmetri. Jeg kan love dere, det minner ikke om morgenøkten min, for det sånn. Og vi lyner oss litt rann I smøring, vi gir en litt tid, så blir vi klare. Så vi bare klar I trappen her. Da ønsker vi velkommen tilbake igjen. 291, Oleg Anisimov fra Team Olimp I Estonia. Og 292, Kjetil Teigland fra Haraldsgym, Norge. White guys on the front line, please. Samla den. Corner turn to the right. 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 Thank you guys, you can go backstage. Da vet dere hva mens fitness skal vi se hva resultatene blir. En, Oleg Anisimov og 292, Kjetil Teigland. Så skal vi få opp Marius for å dele ut premiene, og for å dele ut også en gaveartikkel fra Gorilla V. Og jeg snakket litt med han her I pausen, og han hadde da funnet ut at hvis dere ønsker å se mer av de produktene, så går dere på gorillav.no hvis dere bor I Norge, eller gorillav.nu hvis dere bor I Sverige. Da har dere en liten link videre hvis dere nysgjerrig på de produktene her. Og da Marius på plass, og da det slik. I Men's Fitness 2014 Norway Open sølvmedaljen går til 292 Kjetil Teigland Haraldsgym Og det betyr jo at vår menn fra Estonia bare stå Kjetil, bare stå gullmedaljevinner Oleg Anisimov fra Team Olimp.
Da sier vi takk til Men's Fitness-utdannerne, og vi skal straks ønske velkommen til Classic Bodybuilding.